Kom igjen. Ring inn med deg nå. Du har pakket en bag. Du sa også at du gjorde det. Jeg har også sagt at du pakket en bag. Alle eventuelle tøtter. Jeg har ikke noe ytterligere kommentarer på det. Jeg skjønner noen annen. 5 år etter at Eirik Jensen ble pågrepet av sine egne kollega på politihuset i Oslo. Her ser vi altså Eirik Jensen, samboeren og deres fødselsdagere. Og Presse-Norge følger ham ut fra Oslo tidligere. Når juryens kjennelse kom. Sånn, kan vi få lov til å være i fred nå? Ok, nå holder det. Takk. Ok, ha det bra. Ha det.